Det en veldig kort video med spørsmålet «Oss eller dem?» Jeg Ronny Rønning fra Alternativ Media. Som alle sammen har fått med seg, så forventes det nå en stor bakkeinvasjon fra Israels side mot Gaza I krigen mot Hamas. Det her vil selvfølgelig generere massevis av flyktninger. De har forsøkt seg allerede å ta seg sørover over grensa til Egypt, men det påstås at den grensa bomba av Israel, og det kommer ting hverken fram eller tilbake der, og at infrastrukturen ødelagt. Også forsyninger fra Egypt med vann, mat, medisiner og humanitært utstyr kommer ikke over den grensa der. Men hvor skal de hen da? Vi vet at Israel gjerne vil bli kvitt arabere fra sitt område, og helst sende dem til Europa. Den tidligere sjefen for Gaza-divisjon I Israel har sagt at vi bør jevne Gaza med jorda, bygge parkeringsplass og deportere araberne til Europa. En veldig spesiell offisiell holdning der altså. Så det helt klart og tydelig at de vil det. Kanskje det derfor de har stengt av grenser, sånn at de ikke drar over til Egypt. For hvis de har latt den grensen være åpen, så har de vært kvitt veldig mange av dem som Israel ser på som et problem. Men når vi ser på grensekartet, ser vi grensa sør. Den som sagt sprengt og ødelagt foreløpig. Men så har det lang grense på østover mot Israel, mellom Gaza og Israel. Så, hvorfor kan de ikke dra over dit? Så kan Israel ta seg av de her flyktningene som blir generert av at de skal ta Hamas folk. For de aller fleste er med selvfølgelig uskyldige av dem som bor på Gaza. Men da hører jeg argumentet. Ja, men Israel vil ikke, hverken kan eller vil ta imot folk, Hamas-folk som vil følge med I det følget der. Så derfor må jeg ta imot dem I Europa. Vil vi ta imot Hamas-folk da? Og da det nye argumentet som vanlig. Nei, men det ikke alle som Hamas-folk. De aller fleste med uskyldige. Så da spørsmålet mitt. Hvorfor brukes ikke det samme argumentet for å åpne grenser øst mot Israel som flykter over dit? At det ikke alle fra Gaza som med I Hamas? Og så brukes det som et argument at Israel jo I krig med Hamas og folk på Gazastripa, så da kan de ikke ta flyktninger derfra. Men det måtte jo Norge gjøre når Norge var med og på helt krigsforbrytersk vis bomba Libya. Så måtte vi ta imot libyske flyktninger, hvis ikke var vi rasister. Jeg har uttalt noen ting I siste som får noen til å mene at jeg støtter Israel, så jeg har uttalt noen annen som får noen til å si at jeg støtter Palestina. Jeg hverken støtter eller har noen mot noen av de der. Til meg så det Norge først, og hvis vi ser på hva som alternativene her, så det helt klart I Norges interesse at Israel åpner sine grenser og hjelper flyktningene fra Gaza. En måte du kan støtte alternativ media på å sende SMS til telefonnummer 2003. Hvis du for eksempel skriver AM200 I den SMS-en, så støtter du alternativ media med 200 kroner per måned. Det blir trukket fra ditt mobilabonnement. Og for å stoppe avtalen, så sender du AM200 stopp til det samme numret, altså 2003. Tilsvarende hvis du ønsker å støtte oss med 49 kroner, da skriver du AM49 I en SMS til 2003, og den stoppes på samme måte, bare AM49 stopp. Og du kan støtte oss med 500 kroner I måneden med å sende AM49 til 2003 I en tekstmelding. Stoppes på samme måte som den andre, med AM500 stopp.